Hallo, for de som velkommen til en ny video her på meg. Hvis du har vært som før, så heter Alexandra. Og da kan man ta Alexandras liv, basically det. Og på den kanalen her, så driver jeg med sitt video med som live, egentlig det er som live, lifestyle-kanal, der jeg driver med dokumenter absolutt alt, men jeg driver med som vlogger. Men i januar så har jeg blitt med en sitt video, sånn at jeg kan liksom snakke med produkter for januar, så liker jeg å snakke liksom favorittprodukter av sminke og hudpleie og litt sånn litt da hårpleie, for det er jeg sånn, det er liksom, det er tre ting, det er liksom, jeg elsker å snakke om kjønnhet. Jeg kunne snakke om hudpleie, sminke, hårprodukter i resten av litt mitt liv, liksom. Så det beste jeg vet, liksom, så det er liksom, de fleste vennene mine spør meg liksom om tips av liksom sminke, hudpleie, hårprodukter, hva som helst. Og de vet ikke om stort på meg, og det sier jeg er sant. Så dere skjønner. Så i dagens video, forrige video, så var, eller forrige uke da, så snakket jeg om da, om mine favoritt sminkeprodukter, så hvis dere ikke har sett denne videoen der, så er det med sånn på min kanal. Det satt veldig stor pris på, og dere har sagt til at, eller jeg har fått en del meldinger. Men i dag så skal jeg vise hvertfall hudpleie og litt hårprodukter fra året, fra 2021. Jeg har testet mye bra produkter av hudpleie, men også dårlige, så jeg tenkte å oppsummere litt her, det er litt hudpleie. Jeg postet en sånn video i fjor også, hvis jeg ikke har sett den, så med sånn sånn kan jeg legge ut en sånn der bilde av slutten av videoen, sånn dere vet hvilken video dere skal se. Ja, før jeg startet med videoen så har jeg kombinert hudtype, har slet med akne hele året, men det, det var egentlig slutten av, eller det var liksom, akne var av og på i 2021 da. Jeg fikk akne fra, eller fikk akne fra januar og i sånn rundt mars, nei av mars-april, så fikk jeg mye bedre, finere hud. Men da i mai så kom jeg igjen akne, og det har jeg hatt siden frem til november, og i desember så ble det mye bedre, men nå er det mye bedre altså, men her har jeg liksom grunnetter her og her, og begynner her, fordi jeg har mensen. Ja, egentlig. Så i løpet av mensen så får jeg liksom noen urenetter. Men jeg fikk mye urenetter veldig mye før i skinnene, når det bare er. Når det dekker litt med foundation og concealer, så dere ser ikke så godt. Og jeg har ikke gått på noen kurer, så jeg bare testet masse produkter. Og jeg har testet mye bra produkter, men også veldig, jeg testet alt produkter av akne og sånt. Så jeg tror jeg skal lage en video på akne-historien min. Som dere vet, hvis dere vil ha, så kommenter dere under, eller send meg en DM på Insta. Jeg har ikke naken, bare på en crop top, sånn at den, ja, dere skjønner. Men ja, jeg tenkte å snakke litt om stegene, som sagt, jeg har kombinert hudtype, og hatt akne, og har litt akne, ja, arr-akne. Bare arr, da. Sånn at dere vet det. Ja, jeg tenkte vi kan starte med liksom, bare fjerne sminke, rens, toner, skrubb, serum, fotestrem, masker, og sånn. Så jeg tror, hvis dere vil vite hvilke produkter jeg likte i av hudpleie og hårprodukter i 2021, så er det bare å følge med. Og jeg tror vi skal starte med, ja, for den videoen har vært litt gold. Jeg tenkte, ja, det med å fjerne sminke, jeg føler løpet av sommer egentlig, så har rutinen min der endret seg litt. Før så brukte jeg liksom micellarvåteret og hele pakka der. Jeg bruker veldig sjelden micellarvåteret og i hvert fall sminkegjerne. Jeg vil ha brukt, så sier jeg at jeg har brukt aldri sminkegjerne for en lærte av foreldre mine og venner og sånn. Og for min alt, jeg ikke bruker sminkegjerne, det er bare dårlig for huden. I hvert fall ikke bruker sminkegjerne, det er mer sjanse for at du får rynker fortere. Det er egentlig bare skadelig for huden og de grensene man har. I sminkeserviet er ikke bra, og jeg har vært i løpet av året her, eller i løpet av 2021, da har jeg blitt liksom interessert av ingredienser i produkter, og ja, dere skjønner. Så jeg tenkte vi kan starte med at det er, jeg ikke bruker micellarvåteret fra i det veldig sommeren. Kuttet jeg det litt ut, men det er noen ganger jeg bruker det hvis jeg ikke orker, hvis jeg er veldig trøtt, så bruker jeg micellarvåteret, men ikke så ofte da, som jeg gjorde før. Til å fjerne øyesminke så har jeg bare Elsa den oljen, eller det er liksom en der, en fra Nivea. Jeg føler Nivea er veldig gode øyesminkefjerner. Jeg har testet en fra Vettel 7,
den er god, men jeg føler ikke fjerne alt mascara og øyesminke. Det må ta ekstra lag, og det gir jeg ikke. Så jeg føler at Nivea sin Double Effect Eye Makeup Remover fra Nivea, som waterproof, den fjerner seg all vanskelig mascara. Alle masker, all øyesmin, alt av brynminneprodukter, så det fjerner absolutt det. Jeg har gått gjennom 40 av disse her, fordi det er det beste til å fjerne øyesminke, og det er bare de som jeg bruker. Det er sånn to olje, og det må du riste. Det, men jeg kjøpte en ny, fordi jeg trenger sånne her i hverdagen min. Jeg bruker det veldig opp, veldig fort. Og det er liksom, de fleste influenser anbefaler, Evelyn Carlsen anbefaler, Hanne Martin anbefaler, jeg tror den er Red Bull anbefaler, ja, det er mange. Offentlige personer som liker det så, og selv jeg. Og jeg vil egentlig bare, det er egentlig den her jeg vil bare anbefale øyesminke fjerne her, for det er veldig billig. Du får kjøpe på matbutikken, du får kjøpe egentlig overalt. Så det er jo good deal. Så det er egentlig den her, den er veldig, veldig god, den er liksom liten, dette er 125 ml. Og det er for sensitive øyne, og jeg vil si at jeg har sensitive øyne. Jeg er skikkelig sensitiv, så jeg føler den på sensitiv øyet har veldig god, så hvis du reagerer veldig fort på øyesminkefjernere, den her har jeg ikke reagert på noen gang. Men så har jeg blitt mer glad i oljerenser, en oljebasert rens for å fjerne sminka. Sånn to forskjellige, det er liksom, dette er ren olje, eller ren olje, det er liksom olje til å bruke til, ja, dette med Sunflower Oil, det er uten såpe, den er fra Make Makeup forresten. Make Makeup har ikke lenge siden gitt ut en sånn der, og jeg vil faktisk anbefale den, for den er veldig, veldig god. Jeg har faktisk kjøpt meg en til, så den har jeg en backup av den. Jeg føler, seriøst, når jeg bruker den, så føler jeg huden min så silkemyk. Og så jeg føler den fjerner absolutt alt av hudsminke. Jeg liker å bruke sånne sminkefjernere da, til å fjerne hudsminke og sånt, og leppeprodukt og sånt. Så den er veldig, veldig god. Den er egentlig veldig god. Dette er hvor mye milliliter. Dette er 100 milliliter, og det er veldig billig for en sånn her. Og den begynte jeg å bruke den desember-november. Men fra, jeg begynte å jobbe med det produktet litt sånn oljerens og sånt, oljebasert rens, sminkefjernende, siden juli, et halvt år, og jeg har skikkelig merket min på min akne i hvert fall. Hvis folk har liksom akne, så anbefaler de å bruke sånne oljerenser eller oljesminkefjernende. Jeg har en fra Fluff, det jeg kjøpte av på Rossmann. Det fikk jeg anbefalt av noen influensere fra YouTube på Polen. Min er Nostolen, som deres. Så når jeg er Polen, så kommer jeg til å kjøpe, fordi det verste er at Fluff er Pols hudpleiemerke. Så det får du bare kjøpe i Polen. Men det her produktet her, disse her, kommer jeg til å kjøpe i Polen når jeg er i sommer, eller kanskje litt tidligere. Men det er liksom først litt sånn der bålen, vaselinbålen vil jeg si. Og så hvis du masserer det, varmer opp med produkter med hendene dine, så blir det en olje. Og det synes jeg er fantastisk. Jeg føler hele sminka smelter veldig fint og sånt. Og jeg føler alle sminka er vekk, litt sånn, synes jeg. Og nei, jeg synes den er, ja, den lukter, den her i hvert fall, den lukter helt fantastisk. Og den er også fra Make Makeup, veldig god. Men det mest enige for oss, det må jeg forrere, er egentlig den fra Make Makeup. For eksempel et perfekt bursdagstips, ikke kanskje julegavetips, for det har vært jula. Men bursdagstips, eller hvis du vil gjøre ja til noe, så vi har fått sammen for den her. Fordi den er veldig god, og du kan også bruke som rens, men jeg liker best å bruke som sminkefjerner, og ja. Så der bruker jeg ikke bruke så mye micellar water, for jeg er ikke så fan av det, egentlig. Jeg er mer fan av sånne oljebaserte renser, sånn sminkefjerner og sånt. Og da, du får veldig fin fra ved Clinique, har de, fra ved Body Shop og andre merker. Og CeraVe, men det har jeg ikke testet ut egentlig. Jeg har bare i badet, men det har jeg ikke testet ut. Men nå så tenkte jeg at det var egentlig det å fjerne sminka. Jeg tenkte nå kan vi gå over med rens, for det er tre favoritter rens. Jeg har vært veldig fornøyd i 2021. Jeg starter med denne rensen her, så har jeg vært mest fornøyd med. Og det er CeraVe. Det er forskjell på apoteket, den er
Altså, den koster rundt noe... Den er ikke så dyr i det hele tatt. Den svære er kanskje dyrere, men den med 100 eller 200 milliliter... Den med 236 milliliter er de som vil teste ut. Men ja, jeg kjøpte dette her, fikk anbefalt mye. Og mange hadde sett resultater og sånne ting. Men jeg brukte det etter to uker. Eller etter en måned, så jeg resultatet. Jeg føler at akne min er borte, eller ikke borte, akne min er mye bedre, hvis det går an å si. Så den her CeraVe sin Hydrating Cleanser for noen av til tørr hud, den har reddet mitt hud. Så den har seg reddet mitt hud. Folk har spurt meg, Alexandra, du har fått så fin hud i det siste, hva slags produkt har du brukt liksom? Har du fått en mirakelkur? Hva er det du har brukt? Og jeg har sagt blitt den, og hvis du sliter med huden din, eller vil teste en veldig god rens, og teste hundrevis av renser, og du ikke føler at de fungerer, så vil jeg faktisk anbefale en CeraVe. Det får du kjøpt på Vitus-apoteket, vet jeg, og på Butz-apoteket, og så får du kjøpt det på Lyko, og ja, litt det. Og de CeraVe må også finne renser hos andre for akne, for tørr, som tørr hud, for kombinert hud, og de har så fotiskremmer. Det er litt sånn forskjellige. Jeg føler CeraVe har for alle hudtyper. Alle finner noen fra CeraVe, så den her vet på at det er med pumpe, så det er veldig fint. Og den varer veldig lenge. Og jeg har hatt den nå siden oktober, november. Og vi har januar, så jeg har hatt den veldig lenge. Så det er egentlig det. Og ja. Jeg er veldig fornøyd med CeraVe, frem til nå. Og en annen rens, det må være den fra Laura, som er også veldig billig. Den testet jeg veldig rundt sånn sommertiden, den der. Og forresten, den er veldig drøy brukt, den rensen her. Veldig god, veldig fotestivende. Jeg føler også den... Jeg føler at jeg har renset huden min med den her. Jeg har også litt med akne, men jeg føler mest som har hjelp av akne er den fra CeraVe. Men den rensen her fra Laura Paris, synes jeg renser veldig godt i fuktighet. Det er liksom, når jeg brukte den rensen her, så ble jeg ikke tørr huden etterpå. Jeg føler de fleste renset så det ble veldig tørr, dehydrert i huden. Da må jeg ta på masse fotestrem, ta på serum, toner, pakka, jeg gjør det fortsatt, men det skjønner. Så den her er veldig drøy brut. Dette er med hyaluronasid, som er veldig bra for, så var jeg bare for huden din. I hvert fall for problem, hud, akne, kombinasjonshud og sånt. Så hyaluronasid var alltid anbefale å sjekke litt mer ut i hudpleieres og sånt. Den heter Plumping Jellos, det er Rolla Paris sin den serien dem som heter Revlot Lift. De har også Sheet Mask, toner, jeg har ikke testet toner den, så det er lyst, men ja, den jeg har brukt om som dere kanskje ser. Jeg har egentlig en svær pose med produkter jeg har brukt på video, så produkter jeg har brukt opp, jeg tenkte jeg skal poste vel sånn rundt mars, kanskje? Som dere sa, fordi neste uke, men sannsynligvis, er det neste uke? Ja, neste uke så kommer en video der jeg bruker produkt opp, der jeg filmet i sommer. Ja, nei, men dette her produktet ser jeg sammen for dere, og det gir bare masse fuktighet, og jeg føler huden din, du ikke tørker av den her, men jeg føler at huden er renset, hvis dere skjønner. Det føles renset, men du blir ikke tørre av det produktet her, som synes jeg er veldig bra. Og et annet produkt, jeg har dette. Alle rensene mine er veldig fuktigivende med hyaluronasid. For å se på den her fra Neutrogena har jeg heldig brukt litt, men den brukte mest kanskje litt sånn tidlig høst, så begynte jeg å bruke den fra CeraVe. Og ja, den har masse fuktigende, jeg føler det fuktigende, jeg føler ikke den tørker huden min. Men ja, den også har gjort det litt med min akne, vil jeg si, men mest med CeraVe. Jeg føler det da med... Hjelpen av CeraVe, hvis jeg vil være en ren som har hjulpet meg med huden min, sånn skikkelig, så vil jeg si CeraVe. Den her er også veldig god. Den er fra Neutrogena, det er Hydra Boost Lens Water Gelé. Jeg skal også linke alle produktene under, som dere vet det, så hvor dere kan finne dem. Laronasid, jeg har testet ut den rosa rensen dem, som man kan kjøpe på normal og sånt. Og den er veldig god. Men den her er mye bedre, den er vel også drøybrud, det gir masse fukt, det er sånn mer jelly kosende som jeg liker, og den tørker ikke huden. For de meste renser jeg har testet ut har tørket huden, at jeg må bruke masse toner, fotestremmer,
overalt mask. Dere skjønner, men den her er i massevis av fuktig. Jeg bare lover at det blir en lang video, men jeg snakker liksom mye om produkter. Jeg skal prøve å kortreise meg ned, sånn at det ikke blir en lang video, men jeg vet at dere liker sånne videoer, så jeg håper dere forstår at den videoen blir lang. Yeah. Men nå så har vi snakket om rens, og sagt, sånn har jeg snakket litt det mest egentlig. Dette er altså med hyaluronasiden rensen her. Og 3-SLE-ceramide som også er veldig bra, men det er problemet ceramide hadde jeg testet på dyr. Men noen ganger må man bare tåle noen produkter eller merketester på dyr dessverre, men ja, det sånn er det greit. Så alle rensene mine favoritter er fra hyaluronasid, og jeg føler huden min elsker hyaluronasid. Nei, det er bare den elsker hyaluronasid. Så jeg tror når jeg skal kjøpe noen renser, hvis jeg blir tom, jeg har en annen rens i backup-skuffen min. Og da så er det bare fokus kjøpe rett som jeg har rommet seg som gir fuktighet. Nå så tenkte vi over tonen, det er 3 tonner jeg vil snakke om, som jeg synes er verdt prisen sin. Jeg vil si denne rensen her, for de to reiser får du ikke tak i den i Sverige Norge, men den her får du mest tak i Norge. Det er Dr. Greve sin ren hud, den ser den der nå, som de har gitt ut for noen måneder siden. Dette er en tomme salicylsyre for normal kombinert hud, den reduserer syne av porer. Om det reduserer syne av porer, det vet jeg ikke, men jeg føler at den har hjulpet med meg med mine arr. Akne. Den... Min alkohol, men... Hvis jeg ser syne, ikke kan skylle på den. Men... Det lukter veldig godt også, og jeg har... Jeg har litt... Lite i en av den, som dere ser. Jeg har kjøpt en til, som er backup-stoffen min. Men den her tonen her... For å kjøpe matbutikken er veldig bra. Mange influensere har satt av den. Og jeg synes at sett forberedt i huden min når jeg bruker den her. Og det er egentlig den bare tonen jeg bruker nå. For også, jeg kommer til å bruke helt frem til sommer. Så jeg ser hvordan huden min viser etter, ja. Så ja, den her tonen jeg føler ikke den tonen jeg tørker noe huden min. Og ikke det hele tatt. Og bare har jobbet mot min uren hud. Dette produktet er liksom ikke en ton, det er hydrolatonic-toner. Den gir masse fuktighet, og den gir faktisk, det er merkelig rene. Dette er hydrolatoner. Det er liksom 86% i fuktighet, og jeg gir masse fuktighet. Jeg har litt igjen. Det er liksom spray. Og jeg brukte veldig mye sammen, og jeg elsker den sammen, den lukter så godt. Det er også med aloe vera, tror jeg, men den har jeg ikke testet, men den her er... Jeg synes at den her er veldig, veldig god, den gir masse vis av fuktig, den trekker veldig fort i huden din, og det er liksom... Du blir ikke tørr av det her. Og en annen tonne som har vært veldig fornøyd i mange år nå, det er Jaya sin Ton Aloes til tørr hud. Og den lukter på det første veldig godt. Jeg og mamma er veldig glad i produkter til Jaya, fordi de er veldig gode, de har veldig bra ingredienser. Det gir fuktighet, og jeg føler alle tonene så har jeg gitt fuktighet da. Vi har kanskje den fra Dr. Greve, men den her altså gir massevis av fuktighet, og dessverre så har jeg ikke taken, for det har vi ikke i Norge, eller jeg anvender den siden, men nå er jeg på i sommerferien. I sommer så må jeg kjøpe flere av disse her, for de er veldig, veldig gode, synes jeg, og gjør veldig god jobben sin da. Jeg føler jeg har snakket veldig mye, men det er sånn at på grunn av videoen jeg snakker mye da. Nå tenkte jeg videoen over serum, det er 3 serum igjen, som sagt. Begge er 2 fra Neutrogena. Altså, jeg har egentlig skjønt meg bare på serumen frem til sammen, så skjønte jeg litt mer med meg. Jeg føler at fotoserumet trekker seg litt bedre inn, føler de fungerer bedre, og huden er mye bedre. Så dette er min favorittserum. Dette er Bright Boost, dette er liksom en glød og sånt, og jeg gir sykt mye glød. Jeg merker den Bright Boost serien, Lumic Serum heter det. Han merker skilt på huden min, de er i sånn pumpe, i en tube, eller tube, ja. Og sånn liker jeg for å føle at jeg får alt produkt ut. Og det produktet Alexander gir meg fuktighet, dette er den andre tube av den her. Men jeg synes at den gir veldig god fuktighet og fin glød. Og den fra Neutrogena Harabu-serien. Dette er min andre pakning her, seriøst. Dette er min hyaluronasid. Som dere sa, så er jeg utrolig glad i hyaluronasid. Og huden min elsker meg hvis jeg bruker hyaluronasid. Og så er det med tralose og vitaminer. Dette er sånne, hvis dere ikke ser det, men det er sånne kuler. Og jeg føler det litt, men mest fuktighet. Den gir mest fuktighet.
Og Haja Bu-serien. Jeg så en TikToker som brukte Nitroiner Haja Bu's en fotisrenes. Og så den har jeg fått ut også, men den har ikke testet ut helt ordentlig. Den tror jeg tester ut, jeg vet ikke. Når jeg er ferdig med en fotostrøm, eller bytte... Jeg liker bytte sånn... Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg bruker en annen fotostrøm nå. Så det skal vise snart. Men det ser om her i massevis av fot. Det føler litt lød, men mest fot. Så den her, ser det der... Ikke tenkt om du skal kjøpe den, eller ikke. Bare kjøp den. Den gir massevis av fot. Og så er... jeg føler at jeg kjøpte veldig mye produkter. Eller det ser om her. Det er glød. Ser det der liksom en... syreserum. Jeg har egentlig brukt opp den her litt igjen. Jeg føler han har kommet også redd av huden min. Jeg føler nitrogen har redd av huden min. CeraVe, Nakomi. For andre produkter. De produktene her egentlig som... Jeg snakket om har egentlig redd av huden min. Men da kommer for det dessverre kjøpt Norge. Men hvis det er Polen et sted, så gå innom Hebbe. Så sier jeg hva det... Ja. Og kjøp produkter fra Nakomi. Fordi de er veldig gode. Hvertfall det er glødserumet. Vegansk glødserum. Dette er en sånn Illuminate Exfoliator. Glosserum. Brighten Exfoliator, som du skal exfoliere litt. Og da, ja, bruker jeg da liksom annenhver dag og sånt. Det er meg pipette. Som jeg liker veldig, veldig godt. Den ser sånn her ut. Den liker jeg veldig, for den gir masse lyse fuktighet. Og har særlig redda liksom, med akne min og litt med armene, da synes jeg var det sånn. Om jeg med sannsynlig polen så kommer jeg kjøpe den, og den gir bare massevis av fuktighet, og har reddet skjentlig bare huden min. Så det er egentlig de serumene jeg ville snakke om. Nå tenkte vi kan gå over fotostrøm, og så håper vi ut, og så er vi ferdige. Åh, skiten! Åh, masker! Jeg må selvfølgelig snakke masker! Hallo! Må snakke masker! En fotostrøm jeg bruker på dagtid, så hvis jeg følger meg på kanalen min, så har jeg snakket om det. Ja, dette er for også Nakomi sin produkt. Og dette er Anti-Aging Day Cream med solfaktor 50. Og se, jeg er litt, jeg er veldig lite igjen, men jeg har en annen pakning av dette er Golden Ways, men jeg har en sånn blå, det kan være noe sånn oransje. Du kan bruke under sminke, den er perfekt under sminke, og det er veldig viktig å bruke solkrem er egentlig året rundt, og i løpet av 2021 har jeg blitt mer flinkere, for jeg har vært veldig dårlig på, og jeg har merket veldig mye på min akne, min egentlig hud, om jeg bruker solkrem eller ikke. Det er litt sånn veldig sånn rekonsistent. Jeg føler de fleste solkremmer blir sånn, du får liksom, man ser at du har brukt solkrem, det er så liksom, det blender seg så sykt fin i huden. Jeg føler når jeg bruker det så får jeg hvite striper. Men med den så føler jeg ikke den blender seg så sykt fint. Nei, den liker jeg veldig, veldig godt. Og nå kommer som sagt her redd av huden min om. Love it! Og en annen fotostrøm som er lett fotostrøm som den Nitrogena sin Bright Boost. Og den heter Gelé Cream. Den med AHA og PH. Ja, den er litt som jeg har brukt litt. Jeg elsker pakken, jeg elsker rosa. Det lukter så godt. Det er liksom gel-konsistens. Jeg føler det jeg liker med sånn fotostrømmer som med gel-konsistens. Og fin glød, litt fuktighet. Og ja, den liker veldig godt å gi den i massevis av fuktighet. Det er sånn Illuminating Gel Cream. Og som dere ikke har vært, så har jeg blitt veldig glad i den rensen fra CeraVe. Og da har jeg vært veldig glad i CeraVe sin Moisturizing Lotion. Det kan du bruke på kroppen, på huden din, det blir man litt overalt. Og jeg bruker også veldig, veldig god som fotlisjon. Og den er veldig fotlisjon, så du trenger veldig lite av den. Den er skikkelig over halvveis, som jeg sier. Så jeg tror jeg må kjøpe meg snart en ny sånn her. Det lukter ikke så sykt mye. Dette er med hyaluronasid, selvfølgelig. Og dette med tresille ceramide. Det er for dry to very, very dry skin. Det er fragrance free. Du trenger veldig lite, veldig lite, bittelite pose. Og så gir det massevis av fukt. Jeg føler det produktet trekker seg veldig fort inn i huden din. Og er egentlig veldig god, som sagt. Og jeg anbefaler det, sånn sagt, CeraVe, for å kjøpe opp BK på Lyko. Og jeg vil investere til lite penger i CeraVe, fordi man føler alle trenger CeraVe i hudpleierutinen sin.
Jag tänker då kan gå över mest i sista delen eller näst sista delen för det. Och produkter, lite parfym och liksom kroppsprodukt. Så där vet jag. Men okej, okay, vi kan snacka om det något måste ha ja. Köpte väl sån i sommar och den i så måste vi se fuktighet. Och så luktar det magiskt. Och så är det väldigt törr ut på vintern. Köp det här, det kommer att rädda huden din. Du måste tanke mig. Den är så det där ordentligt sin. Overnemers har brukt den siden 8. klasse, sånn 3-4 år nå. Og jeg ble influensa av selen, og jeg skjønner hvorfor folk liker den, for den gir så masse fuktighet. Jeg bruker den i minst, så bruker jeg 3-4 uker av dette produktet her, for det gir så masse hvis jeg har fuktighet. Og når jeg har tørr hud og sånt, så bruker jeg den alt der. Og hvis jeg føler meg litt tørr, da, så bruker jeg den for... Altså, det var litt sånn før, i november, tror jeg, så hadde... Så, var skikkelig sensitiv i huden, og når jeg brukte den her, den redda huden min. No joke, den redda huden min. Serumoniemaske, skitmaske og liksom en syremaske, vi kan snakke om den her først da. Dette er The Ordinary sin AHA plus BHA. AHA er 30% og BHA 2%, det er sånn pill solution, det skal du ta på i 10 minutter, ikke ta flere 10 minutter, for sånn skal du huden din, lover deg. Den har lite igen och den är den bästa rensande maska, peeling solution. Jag trodde först att det skulle så skrubbhorn i den masken här, men det är inte. Jag tror i fjol så snackade om det produkt också här, men det här liker jag fortsatt. Det liker jag väldigt väldigt gott, men du ska bruka den gång sån 1-2 gånger i veckan, men jag brukte en gång i veckan när ja, jag var på det värsta med huden min så älskar huden min här för den var väldigt god. Den det kan svi först, men det står svi, det står svi. Så är det där. Nå, det var inte den där. Och så har jag varit väldigt glad i Kina 2021. Om det ser. Så vi, okej. Okay. Det första, de flesta har brukt upp det, men ja. En påse där jag produkter har brukt upp. Så det första, det må vara den. För jag har varit väldigt glad i Garnier sina skitmask. Garnier sina skitmask, de är väldigt billiga. Och väldigt goda på normal och sånt. Garnier får du tak i overallt egentligen. Men de flesta masker, de flesta... Alltså så gör ni jag får kemis på normal och såna ting. Så det är liksom ögon tissue mask i ögonen dina. Detta är som sagt Garnier sin moisture plus fresh lut eye tissue mask med hyaluron acid ögonen mina älskar huden generellt älskar så sagt lemon sen den gör massa fuktighet. Det var liksom inte det var inte en gel, det var sån sheet mask stoff vi har sett. Så jag likte väldigt väldigt gott och gav mig fukt under ögonen och satt på da. Fordi jeg føler at hvis jeg bruker sånn gel, så skrer det så lett av på mine øyne, av mine øyne. Og en sheet mask som er fra Sephora, den ble det her produktet ble anbefalt fra Marianne Pellen, Celine Karine, den Sephora sin ved Pilly Mask, sånn i boost i huden din og sånt, og det skal bare ta i 3 minutter bare. Men ja, det likte jeg veldig, veldig godt, og når jeg passer for deg i sommer og sånn, så kommer jeg til å kjøpe flere av disse her, og artige venner og sånn. Fordi det her er veldig god på ting, så dyre heller, husker jeg ikke også, og på salg 8-10, så var det verdt meg bil. For å være så for deg. Så den her likte jeg veldig godt, og ja, den var veldig fin glød, og en maske som en skitmask, som sagt, men dette er litt sånn, det er Hotel 7 sin selv Blim Black Charter H2-ma, ja. Dere skjønner. Dette er liksom, du tar på skitmask, men det er liksom, hva er det, sånn der bubbly black, så du sånn, som panda. Eller det er liksom, produkt kommer ut av det der da. Og når du tar av, så står du liksom og ser det på, som en rens, vil jeg si. Det er sånn, rens, liksom. Dette er for noen matør og oljeskin, og ja, jeg synes det er veldig god. Hvis det er sånn polone som brukte det mask her, og så var det veldig glad i Skin Academy sine masker, men spesielt denne her, vitamin sin skytmask, foto her. I masse viser fuktighet, og ja, det er liksom veldig fin opp huden min. Det står da i 20 minutter, og det gjør her Skin Academy for å kjøpe på normal. Sånn det ser ut, og... Med de maskene her, så er jeg veldig, veldig fornøyd. Og så har jeg veldig glad for resten av produktet skjøpt med, er Garnier. Ok, hvis jeg snakker alle de jeg har favoritter. Først er da Garnier sin vitamin C skitmask, gir masse fuktighet, og lyser opp huden min. Den her Nurture Boom Milky skitmask med hyaluronacid, gir for tørr og ukomfortabel hud, det gir massevis av fuktighet.
det blir fuktig liksom huden. Den är Nutribullet till skit med hyaluronisk och kolatonamil för triadural skin i massvis av fuktighet. Väldigt jo. Den torkar och den torkar liksom i huden. Din. Och så hyaluronisk aloser skit mask och den är värt vad jag får klara. Och Moisture Boom Sheet Mask, detta må vara min favorit, jag har brukt 40 av det här och det är den bästa sheet mask jag ser. Och Moisture Boom Sheet Mask, detta är på med pomegranate extrakt. Och den är med chalcomilen som blomster och får törra sensitiv hud. Så ja, okej, okay, jag har hört att jag har så tör i munnen för jag har så snackat så mycket. Men nå har jag tänkt att snacka lite om en body lotion och parfymer. En pomehår som jag lagar sån september kanske, august. Något sånt. Så snackade jag lite om Better Body Works och sånt. Köpte mig. Och då var jag för i Better Bath and Body Works. Sin body cream. Sweet Pia. Det, sånt. Det var en sommerduft. Och det låter kära sommerminna. Jag följer att hvis jag köper body lotion av en speciell tid för mig eller månader så luktar det. För exempel jag hade en parfym med som jag brukte i hela vinterklassen. Det luktade sig så hela vinterklassen. Det är inte kött i om. Och det får jag liksom jo minna för jag hade väldigt däck i vinterklassen. Så den brukar jag nästan med. Eller väldigt allmäktig. Ja. Så den här är väldigt jo. Jag har bytt oss av fotis. Mamma liker den här. Mamma, ja. Mamma spelar, åh, du kan lukta gott. Nej, jag brukar den på Button Burner sin svitspia. Ja, så. Button Barber som kommer oss och köper ut som en fall sida, så. Och jag bara är väldigt förnöjd med i år, bara det är jag liker väldigt söt lukt. Och den är väldigt söt. Ja, den är väldigt söt. Det är sån här mist parfym, vill jag säga. Och den är det jag brukar. Jag har haft nå i halvt år och jag har haft det i gång. Så det här parfymen här är min favoritparfym i Faris och jag brukar den aldrig ganska spray med mig nå. Jag älskar parfymen, jag brukar väldigt mycket parfymen. Jag liker lukta gott. Jag är väldigt upptatt av hygienen. Och det låter så blomster så söt. Jag liker med så söta lukter. Jag liker... Hvis det blommer söt och blås, och då liker jag hvertfall. Så den parfymen har jag hvertfall älskat väldigt, väldigt gott. Nå kan jag snakka om hårprodukt är det sist endeliv. Shampoo bar som jag har varit med bara med det här produkten jag har brukt i shampoo bar som jag året. 21, det är Loa Paris sin Elvital. Ikke den röda men den orange. Dreamling Air Stormy Shampoo med vegetarkarajan och castor oil. Den här är den bästa shampoon för i fuktighet. Det är för långt att skada hår. Jag har haft det i den sista skadehår. Jag följde det i massor av och så får jag så fin glans. Och så har jag liksom tagit så mycket hår. Jag får det här shampoon. Och en balsam. Som heter Super Danger. Balsam med vegetarkeratin och kastor som sagt för skadat hår. Det är så väldigt forskjell och ja, det är väldigt, väldigt goda. Och då har jag gjort den matchande hårmasken, det är min favorit hårmaska i 2021. Laura har sin Elvital Savior Hair Mask, en Dreamlight. Med vegetarkeratin och kastor hatten i 3 månader. Och det är fortsatt min produkt igen. Det luktar så gott. I bara ser fuktighet och den är väldigt röd bult så den här kommer att varma länge på det där sån. Det måste testa ut för den är väldigt väldigt god. Så är den serum, väldigt glad i samma serum och så är väldigt glad i den serum här då. Det är Freeze Killer Serum, Living Produce och du kan liksom, jag kan bruka serum jag har tört hår då. Så är väldigt glad och det luktar så gott att se mig på typen min liksom. Typen min är så sykt tänker vi jag brukar det produktet här. Och det är alltså väldigt röd. Och väldigt billigt. Så det här serum har vi sett en ny serum så anbefaler det. Jag hörde väldigt mycket olja, den som är väldigt bra, den man testade ut i 2022. Och sista på hårprodukten må vara en törrshampoo, den från Nivea. Törrshampoo, det är som 3-1. En Volume Boost, Gentle Cleaning, en All Day Freshener. Det är liksom, jag följer att jag liksom fet hår. Så luktar det väldigt gott. Jag följer att som... För hvis jag brukar produkten här så följer jag att det här har stått mitt. Så det är väldigt god. Jag testar fram faktiskt. Den är inte så glad i en kvartal. Jag ska testa den här ut för det följer skadar håret mitt. Så den här och Define har varit väldigt glad i. Define har väldigt god törrshampoo. Så den här är väldigt, väldigt god. Jag följer att jag brukar det lite. Men jag sa för att... Då följer jag att få liksom hålla mig i håret. Och så när jag filmar den här så är klockan 2022 och väldigt grejt nå, när jag har ringlis.
Me dejo por el camino, todos tomen up, abone. Oye, espero que se fuera por mi Instagram, Snapchat, o por TikTok. Abone, se fuera por YouTube, da va a very glad for. Por ello, déjame ver el chile video y chuchito. Vloggecita, video o son. Me suscribí en este video sobre att jag filmade för en demon sen prövde jag bytte video till på december men så blev det inte någon det. Skulle på någon sommar men så blev det inte någon det så jag tänkte att det var fast i januari och så i mars eller april så kommer en ny produkt jag bytte video som ni vet. Så då ses jag så snart i nästa video som är en vlogg. Så.